Ja, nå er vi en gjeng her da, fra fagskolen i Vestland som holdt på å hogge spanteemner. Og de som holdt på både på siden her og bak, de graver rundt treet for å få med litt av rota. At vi får med litt mer sleng enn det som er over bakken. Og når vi holdt på med spantene, så tenker vi ikke så mye på materialkvalitet, altså med kjerneved og at det er mye geite. Her blir det å få med fasongen. Så vi kikker jo opp i trærne, hva ser vi av kurver og ned ved rota. Så akkurat til spantene, så er det det vi er fokusert på. Fasong. Da må vi også grave, for her kommer jo rødt der nedover. Og de må vi jo få blåttlagt og kappa av. For vi skal jo helst inn under treet vi nå, så få kappa hvis det går en rot ned. Såpass, ja. Bare grave rundt hele treet med andre. Ja. Ja, vi må nesten det. Ja. Ok. Nei, vi er vant til å jobbe, vi. Ja, men så bra. De små røttene må hogge over, vel? Ja. Vi skal langt ned. Vi skal sikkert langt ned, ja. Ok, ok. Så får vi grave. Ja, grave litt rundt og så se. For det er veldig surt hvis vi har brukt en halv dag på å grave, og så feller vi det. Og så henger igjen en rot under, og så bare river vi stammen i to eller tre. Nå skal vi da kutte vekk disse. Ja, det er bare å få vekk, ja. Alle disse normalt mørksa, eller? Ja, eller hva du har lyst til å gjøre sløft, da. Det er kanskje lettere med øksa enn med motorsaga som blir ødelagt med en gang. Men det er jo om å grave det rent, da, sånn at det ikke bare hogger i jord.